Geh, versuch das. Ja, na. Heimlicher Soldat! Jeg gjorde dette for deg. Du må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Nei, mamma. La meg bli med. Du må fortsette fremme. Du må deg. Våkne opp! Solveig, våkne opp!
Som du kan se av de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. De har mer tungtvann ved kaien. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det er bare meg. De laster tungtvannet over i lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Der er vannet. Den kommer jeg til å trenge.
kommer her. Bare to steder igjen nå. Thank you.
Båten langsomt mot havet. Dokumentene nå kommer til bakken. Den metalldøren. Det her. Jeg må ødelegge alt.
Der er kajen. Tyskerne oppbevarer tungtvannet der. Soll morgen eine größere Nachschubbewegung einführen. Landstreicher betritt ein Geschäft und fragt, ob es auch Lumpen angibt. Der Ladenbesitzer bejaht. Ausgezeichnet, meint der Mann. Dann stellen Sie mich ins Schaufenster. Liegt da drüben jemand auf dem Boden? Ich habe recht, ich weiß es. Det bør holde. Det er mer igjen. Jeg må komme meg inn i bunkeren.
keine Nonne. Aber es ist auch keine Hure. Eine Hurensteinschwalbe. Ganz sicher. Wann ist kalt, Tesco? Kan du vekka du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russerne lager det før oss? Eller britene? Dette en makt vi ikke kan kontrollere oss. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Kan ikke la den slippe unna. Ich hol deine Worte, ich hol deine Worte!
Jeg er så stolt av deg, Solveig.